Jeg har funnet ut at halvparten av alt det jeg gjør, det går bra. Det er bare det at den andre halvparten endte godt så bra. For noen ganger, vet du, så er den gærne halvparten helt oppi 50% gæren. Kaller det for 50-90-teorier, altså. Ja, bare si fra hvis det blir for vanskelig for dere. Ta nå 5 eksempel her en dag, sist vinter. Så fant jeg ut at hvis jeg ventet med å betale de sekkene med ved som jeg bruker i ommen helt til en 30. eller 31. i måneden, da kunne jeg ha de pengene gjemt i stekommen sammen med de andre pengene, helt jeg skulle betale. Og da ville jeg spare penger, vet du. Og det trodde jeg skulle gå bra. Men da gikk det 50% gæren. For akkurat da jeg gjorde det, så husante jeg at det var februar, vet du. Og da trodde jeg at jeg hadde betalt. Så jeg glemte pengene, så satte jeg pissen rett inn i ommen.